Velkommen til Trondheim, hvor vi har landet I henhold til tidtabellen. Av sikkerhetsmessig hensyn ber vi deg beholde sikkerhetsbeltet fast, men holde stor rygg og bord I lodig posisjon, samt rømningsvei fri for håndbagasje inntil skiltet med setebeltet slukket. Vær forsiktig når du åpner bagasjen, slik at ingen bagasje faller ut. Før du går ut av flyet, ta en siste sjekk slik at du ikke glemmer noe ombord. Vær oppmerksom på nye forskjell mellom fly og bruen, eventuelt trappen når du går av. Og røyking først til lag til oppmerkede røykeområder. Vi håper at du har hatt en hyggelig tur sammen med oss I SAS og Star Alliance. En til viktig siden sier vi tusen takk og ser frem til å ønske deg velkommen ombord til oss I SAS snart igjen. Ha en riktig fin ettermiddag. Welcome to Trondheim, where we have landed. On time. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened, keep seatbelt and table upright and escape routes free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure that you do not leave any belongings behind. And when disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope that you have enjoyed this flight with the SAS and Star Alliance. Until next time and from all of us at the SAS, thank you and we are looking forward to seeing you on board again soon. We wish you a pleasant afternoon ahead of you.